Akkurat nå ser vi Ethereum ta igjen Bitcoin i prisvekst. Sett på denne her grafen, Ethereum i Bitcoin-pris. Her ser vi altså på Ethereum i Bitcoin-pris. Det betyr at det en graf som viser hvor mye en Ethereum er verdt i forhold til en Bitcoin. Akkurat nå får du en Ethereum for 0,032 Bitcoin. Denne grafen viser altså hvor mye mer Ethereum øker enn Bitcoin. For altså, hvis Bitcoin øker, så vil Ethereum i dollarpris også øke. Men hvor mye mer øker Ethereum enn Bitcoin, eller hvor mye mer øker Bitcoin enn Ethereum, er jo det man vil vite. Og grafer i Bitcoin viser hvor mye en annen kryptovaluta øker eller synker mer eller mindre enn Bitcoin. Det er derfor vi bruker disse. Bitcoin-dominansen viser Bitcoin sin dominanse i markedet. Hvor mye av alle pengene som investert i hele kryptomarkedet er i Bitcoin? Akkurat nå viser denne grafen at 60% av alle pengene i kryptomarkedet er investert i Bitcoin. Når Ethereum for eksempel øker mer enn Bitcoin, så vil denne synke fordi det kommer mer penger inn til Ethereum enn det gjør for Bitcoin. Så Ethereum blir en større andel enn Bitcoin, og derfor synker Bitcoin-dominansen. Dette påvirker altcoins ved at folk ser at altcoins, sånn som Ethereum, vokser veldig mye. De kjøper seg da inn i andre altcoins som kan bli den neste Bitcoin, fordi de ser etter rask profit, akkurat som Bitcoin har hatt de siste årene. Dette har ført til et fall i Bitcoin-dominansen her sånn. Som akkurat nå følger denne oransje linjen som jeg har vist dere før, som har mål til å havne her nede på 51% markedsdominanse av Bitcoin. Hvor Ethereum kan havne i dollarpris og Bitcoin-pris skal jeg snakke om snart, men først så skal vi se på Bitcoin. Her ser vi denne gule linjen som er det 21. eksponensielle gjennomsnittet på 4-timersgrafen. Og hvis du lurer på hva et bevegelig gjennomsnitt er, så lagde jeg i går en teknisk analysevideo hvor jeg snakker om akkurat dette her, og trender og trendlinjer. Så pass på at du ser den videoen for å skjønne det meste av det jeg snakker om i disse raske oppdateringene. Vi viser denne som støtte flere ganger oppover her, som indikerer en sterk bulltrend. Og jeg har sakte men sikkert akkumulert en bitcoin trade hele veien oppover i det vi har truffet denne her, og når vi var nede på bunnen her. Vi har en sterk motstand, hvis jeg drar ut en horisontal linje her, på 61 000 her oppe. Her vil jeg ta profit, fordi jeg forventer at vi vil møte motstand her oppe. Men så klart ikke alt, fordi vi har som mål å havne her oppe på 67 000, som jeg skal snakke om nå. Går vi på 12-timersgrafen her, så skal jeg vise dere dette mønstret. Her har vi et bullflagg på 12-timersgrafen, som vi nå ser at vi bryter ut av her sånn. Og det som er at vi, for å indikere en sterk bulltrend nå ut av denne kanalen her, så vil vi, som jeg sa i teknisk analysevideoen, møte tidligere motstand, som vi ser her, motstand, til ny støtte. Så vi må også kunne forvente en bevegelse ned hvor vi tester denne her fra alt fra 55 000 og synkende nedover her. Det kan vi måtte forvente. Før vi skal oppover til pristargetet, som jeg skal vise dere nå. Hvis vi behandler denne kanalen som et bullflagg og tar linjen ned til bunnen av her sånn, fra forrige lille kolleksjon her, og tar den fra utbruddet området, så ser vi at vi får et pristarget på 67 000. Og 67 000, det er ikke et tilfeldig sted. Det er her vi har veldig viktig stor motstand, som jeg snakker om i videoen min, som dere kan se her, som er min analyse til hvordan vi havner på 100 000. Og 67 000, det er en veldig viktig motstand å bryte over. Fjerner vi dette her og går på 1-times-grafen, så ser vi her at vi nå holder på å få et utbrudd. Vi kan tegne trendlinje nedover her og oppover her sånn. Og da ser vi at på 1-times-grafen så er vi veldig nære et utbrudd. Og tar vi fra bunn til topp her sånn, så ser vi at det enten kan føre oss opp til 60.500 her oppe, eller om vi bryter ned til 57.500 her nede. Men ikke bare det, dette vil jo skape et utbrudd enten opp eller ned. Og som jeg har sagt, så forventer jeg at vi får et utbrudd opp til 61.000 her oppe, hvor vi da kan få et brudd lenger ned, og for eksempel møte det 21. eksponensielle gjennomsnittet, som dere ser på 4-timersgrafen veldig ofte trekker seg tilbake til her sånn. Vi vil da få opp til 61.000 her, for så å møte dette gjennomsnittet igjen her sånn, før videre oppgang. Men bryter vi ned, så vil vi i hvert fall teste dette gjennomsnittet. Pristargeten er da under der hvor dette gjennomsnittet vil være, og vi kan da få
en sånn kjapp bevegelse under, for så å gå opp igjen. Og denne kjappe bevegelsen kan, som nevnt på 12-timer-grafen her, være denne bevegelsen som er retesten av denne trendlinjen på toppen av bullflagget. Her sånn. Altså, den lille trekanten på 1-timers-grafen inni her, kan være bevegelsen som starter en retest av denne motstandslinjen før vi får videre oppgang til 67.000. Så altså, vi har motstand her på 61.000, så her vil vi mest sannsynlig møte motstand før vi får en videre bevegelse opp til 67.000 her. Ser vi på Ethereum i dollarpris, så ser vi at den nå har gått veldig opp. Som vi ser også, så følger den Bitcoin. Hvis vi går på dagliggrafen til Bitcoin, så ser dere også at Bitcoin har akkurat den samme bevegelsen opp her, og Ethereum følger nå etter den samme bevegelsen i dollarpris. Jeg sa til dere når vi var her nede, da jeg tegnet denne støttelinjen, at dette var et mulig bunnpunkt og et veldig godt sted å kjøpe Ethereum i dette området her. Som dere ser, så har vi perfekt møtt dette som et bunnpunkt og er nå på vei oppover til $2000 for en Ethereum. Det som også er veldig spennende, er at hvis vi tegner en trendlinje nedover her og en trendlinje oppover her, ser vi at vi får denne trekanten her. Måler vi pristargetet til denne trekanten, så får vi et Ethereum-pristarget på $2600 her oppe. Så man kan nå forvente at vi nå får en Ethereum-bevegelse opp til $2600 her oppe. Det vil så klart ikke gå i en rett linje, og vi må forvente å kunne teste tidligere motstand til støtte på denne linjen her sånn, på ca. 18.020 eller 30 her sånn, før vi går videre oppover til $2600 i en gang sent i april her sånn. I Bitcoin-pris så ser vi at vi fortsatt er innenfor denne kanalen. Så ingenting i forhold til Ethereum i Bitcoin-pris er bestemt enda. Vi kan fortsatt bli avvist her oppe og havne nedover. Dette er da 0,033-nivået for Ethereum i Bitcoin-pris. Dette er det vi må bryte over for å følge disse pilene og få videre oppgang til 0,0939-området her oppe. Før vi har brutt over denne støttelinjen, over denne motstandslinjen her, og vist den til støtte, så er ingenting sikkert, og vi kan fortsatt havne nede på 0,030 her nede. Men det virker nå, med pristargeten på Ethereum til $2600 og synkende Bitcoin-dominanse, at vi nå snart skal bryte denne linjen for å få en oppgang i Ethereum i forhold til Bitcoin. I går la jeg ut en teknisk analysevideo som jeg sa jeg skulle lage, og jeg jobber nå med den skattevideoen som jeg også sa jeg skulle lage, men det tok litt lengre tid enn forventet, og videoene jobbes med og vil komme i løpet av denne uken her, mest sannsynlig. Jeg kommer med daglige oppdateringer på Bitcoin-prisen, så pass på at du liker videoen, abonnerer på kanalen, trykker bjelle-ikonet og alt, sånn at du får beskjed hver gang jeg kommer med en viktig oppdatering på prisen. Følg meg også på Twitter, der jeg kommer med 24/7 live-oppdateringer på hva enn som skjer med Bitcoin.